Hei alle sammen, og takk for en utrolig fin introduksjon. Så deilig å se utover der. Så masse fine, kjente folk. Jeg blir nødt for å holde litt sånn manus, for ellers så flyr jeg litt ut av kontroll. Det er ikke så greit. Først av alt så vil jeg takke dere alle sammen for at dere kommer i dag. Jeg vil takke Bergen Næringsråd for det samarbeidet vi har. Jeg vil takke Agenda Vestland for at de sponser denne konferansen som gjør at vi alle sammen kan komme her uten å måtte betale dyredommer. Og Rusfeltets hovedorganisasjon som vi har et tett samarbeid med. Takk til deg, Marit, for at du åpnet konferansen vår. Jeg skal fortelle om Huset Bergen. Huset det eies av 3 anerkjente brukerorganisasjoner på rusfeltet. Det er Prolanet, som er brukerorganisasjonen for folk i LAR. Det er Alarm, som er en pårørende brukerorganisasjon. Og det er Foreningen Human Ruspolitikk. Til sammen så favner vi 3 organisasjoner på alle grupper. Det er på individ, det er på tjeneste og på systemnivå. Gjennom dette eierskapet er huset forankret både i grasrot, i praksisfelt og i politikkutforming. I tillegg så opererer også Huset Bergen på et samfunnsnivå gjennom aktivt arbeid ut mot næringsliv, nabolag, sivilsamfunnet og fungerer som en kobling mellom mennesker i utenforskap og samfunnet rundt. Nå har det skjedd noe. Vi er blitt til De Brukerstyrte Hus AS. Vi er blitt en paraply, så det heter ikke lenger Huset Bergen AS. Huset Bergen er blitt en avdeling under De Brukerstyrte Hus. Huset Stavanger er en avdeling, Huset Oslo er en avdeling, og så tenker vi bare å fortsette utover det vide, store, ganske land. Dette De Brukerstyrte Hus, det ble faktisk etablert nå i september, så vi har jobbet knallhardt parallelt med dette her, med å få vedtekter på plass. Og takket være Espen Aas så fungerer disse tingene her. Han holder i alle trådene som er nødvendig å holde i, sammen med styret, og så prøver jeg så godt som mulig å ha den overlappingen. Så i Huset Oslo så har vi Chris, han sitter her, og gjengen fra Oslo har han fått med seg. Silje Gundersen, daglig leder eller avdelingsleder, vi har ikke helt funnet ut hva vi kaller ting, for Huset Stavanger, hun er her også et sted. Ja, hei, der sitter Stavanger-gjengen. Og Juni Meyer blir da daglig leder av Huset Bergen og Erlik gatemagasinet. Dette bildet, det er tatt på ettårsdagen vår av Morten Wold, så dere skal høre mer om fra etterpå. I dag så er huset 3 år gammelt. Huset Bergen er registrert under paraplyen nå De Brukerstyrte Hus. Vi er en unik brukerstyrt plattform med 55 ansatte i ulike stillingsgrader. Vi bygger broer mellom mennesker med langvarig rusavhengighet, psykisk helseutfordringer og utenforskap, og et samfunn som oppleves ofte å svikte dem. Huset har siden starten blitt bygget opp av en gjeng med egne levde erfaringer. Fra illegale rusmidler eller fra legale rusmidler. Og også dette utenforskapet som vi snakker om hele tiden, som man er i. Vi snakker om medborgerskap. Men denne erfaringen, det er selve grunnstenen i vår modell. Vi har vist at brukerstyrt arbeid, frivillighet og gjensidig tillit skaper resultater som få andre tjenester faktisk kan levere. Siden oppstarten i 2022 så har vi vokst fra en idé til å bli en anerkjent aktør med dokumentert effekt. Samarbeidet med kommunen, NAV, akademia, næringsliv og også en stadig større politisk stemme for de som vanligvis står
utenfor. I dag arbeider huset med å videreutvikle oss som en kjerneinvestering i byens fellesskap og trygghet. Husets virksomhet forankret i 3 verdier. Det menneskerettigheter, det medborgerskap og det brukerstyring. Disse verdiene utgjør fundamentet for en modell som både gir umiddelbar støtte, men også en langsiktig endring. Når en person går fra utenforskap, som vi kaller det, til frivillig innsats og så arbeid, så genereres både menneskelige verdier og besparelse for kommunen. Færre akutte innleggelser, færre kriminalitet, redusert behov for nødtjenester og flere mennesker som går fra mottakere til ytere. I Hus Bergen, fysisk i Bergen sentrum, der vi også et sosialt kjernepunkt for hele virksomheten. Her møtes mennesker som ellers faller utenfor alle systemer, uten krav om rusfrihet, skjema eller kontroll. Dette stedet, hvor de som står utenfor, blir en del av et fellesskap. Og der blir man sett på som mennesker, som medmennesker. Mer spesifikt så tilbyr huset ved å tilfredsstille alle basale behov, som er kjernemodell i bruker-til-bruker-prinsippet. Mennesker med lik bakgrunn kan snakke sammen på en måte utenforstående aldri kan kopiere. Det handler om eget levd livsspråk, den tause kunnskapen, koder, erfaring og nyanser som man ikke kan lære å lese på skolebenken. Huset er derfor langt mer enn et dagtilbud. Det er en struktur, en kultur og en virkemåte som bringer folk tilbake til fellesskapet på en måte som ingen andre tjenester gjør. Så jeg har valgt å strukturere dette inn i 6 punkt. Skadereduksjon og basale behov. Tilgang til mat, varme, klær, hygiene, dusj, nalokson og rent brukerutstyr. Dette er grunnleggende såkalte lavterskeltilbud som reduserer helserisiko og fremmer verdighet. Som 2 så har vi en psykososial og stabilisering og trygghet. Tilstedeværelse, fellesskap, relasjonsarbeid i et miljø uten kontroll, press og uten rusfrie krav. Dette gir emosjonell trygghet og struktur for personer i høy grad av dette utenforskapet. Bruker-til-bruker-oppfølging og brobygging, oppfølging av enkeltpersoner i møte med offentlige tjenester, NAV, LAR, bolig, helse med mer, basert på tillit og erfaringskompetanse. Arbeidsinkludering og mestringsaktiviteter, overgang fra gjest til frivillig og til praksisdeltaker eller videre til ansatt, altså disse 55 ansatte vi har. Husets modell gir faktisk sysselsetting for mennesker som ellers faller utenfor arbeidsmarkedet. Og så har vi oppsøkende virksomhet og bynær tilstedeværelse. Hele husets virksomhet, inkludert miljøvandring og natthuset, finner sted i sentrum og sørger for dialog med byens mest marginaliserte, og dette er også forebyggende for vold, overdoser og akutte hendelser. Utdanning, synlighet og systempåvirkning. Erfaringskompetansen er med i forskningen, undervisning, debatter og ellers i byrommet. Huset er også en aktør i fagutvikling og holdningsendring. Dette gjøres gjennom deltagelse, både på systemnivå, nasjonalt, men også og primært lokalt. Sett opp mot Hus Bergens samlede budsjettramme, inkludert alle avdelinger, så har vi i dag en drift på 18 millioner kroner i 2025. Dette innebærer at selv med konservative anslag på samfunnsgevinsten, så overstiger kostnadene betydelig verdier. Ved 20% skadereduksjon så skapes en samfunnsøkonomisk gevinst på 26 millioner kroner årlig.
altså en avkastning på over 40% på de offentlig investerte midlene i hele Huset Bergens sine avdelinger. Ved en 30% reduksjon så nærmer nettogevinsten seg det dobbelte av driftskostnadene. Huset Bergen fremstår som en av de mest kostnadseffektive investeringene kommunen kan gjøre innenfor rusomsorgen. Det vi ser at små forbedringer i skadeomfang gir betydelig økonomisk og menneskelig gevinster, og en forutsigbar finansiering av huset ville derfor ikke bare være en sosialpolitisk tiltak, men et rasjonelt og et lønnsomt samfunnsøkonomisk beslutning. Hørte dere det her? Skal jeg gjenta det? Sant? Ja. Sant? Det forutsigbarhet hadde vært veldig greit. Så hvorfor er huset et unikt tilbud? Hva er det vi gjør annerledes? Forskjell på oss og mange andre tilbud er at vi bygger på erfaring. Alle våre ansatte og frivillige har selv levd erfaring som bruker eller pårørende. Vi stiller ikke krav om rusfrihet, vi tror på inkludering og menneskers egen autonomi. Hos oss møter man empati, ikke sympati. Og vi setter verdighet fremfor byråkrati. Fremover ønsker vi å være en brobygger mellom brukerne, tjenestene, næringsliv og forskningsmiljøet. Akkurat slik som vi men stadig utvikle oss på flere arenaer. Men først og fremst så skal vi være et sted der menneskene kan komme, på gode og dårlige dager. Og beholde verdigheten sin. Så vår visjon er selvfølgelig et samfunn der alle har en plass. Det er godt mulig at dette oppleves som en stor og litt for mye visjon, men vi må ha den visjonen. Og jeg tenker det gjelder alle oss her i dette rommet. Det handler om en vilje til å skulle endre og være med på, ta ansvar og endre hverandres måter, hvordan vi snakker til og om hverandre, uavhengig av bakgrunn. Fordi at i en brukerstyrt tilnærming så har nemlig hjelperen ekspertise, men utøver ingen ekspertrolle. Snarere så anerkjennes brukeren som ekspert i eget liv, på seg selv, sine behov, sine ønsker, sine problemer og sine ressurser. Så tusen takk for meg. God skole. Takk. Helt til sist så vil jeg si, Foreningen om ruspolitikk, de har startet noe som heter Gatestemmer her i Bergen. De har det også i Oslo. I Danmark har de det også, ikke Foreningen om ruspolitikk, men en annen brukerorganisasjon. I dag så har vi tilbud om 2 guidede turer fra brukerstemmer eller gatestemmer. Det er 2 guider. Alle som er her på konferansen kan melde seg på en mail og få en gratis tur etterpå. Og det er liksom veien gjennom, sant? Fra Nygårdsparken. Hva skjedde oppå haugen der, og når det ble lukket ned, og hvor trakk miljøet henne? Hvor er det vi har sovet henne? Hvor er det vi har frosset? Hvor er det vi har solgt Erlikbladet, tidligere Megafonbladet? Hvor er det vi har vært henne? Hvor er det vi har levd våre liv? Så dere kan melde dere til Gatestemmer Bergen, /A, som altså heter alfakrøll, men det er en sånn han har en snabel. Humanruspolitikk.no. Men dere kan få, jeg har dessverre ikke den der, jeg har den ikke på PowerPoint, men dere kan få den hos meg, eller dere kan gå bort til Gatestemmer. Aida vil stå her borte i pausen. Våre guider, eller de guidene de har, det er Vibeke og Ole Jørgen. Så takk for meg.